Fint å se dere alle sammen. Det er jo fint vær på Færøyene. Forrige uke når vi var i Danmark, så hadde vi nesten storm hver eneste dag. Det blåste, og det blåste, og det blåste, og det var... Jeg kommer jo fra sydspissen i Norge, og der er vi vant til det kan blåse, så det var... Men danskene hadde ikke opplevd så mye storm og så uvær som de sa. Vi skal løfte fram og se litt på det som har med Israel og Midtøsten i ettermiddag. Og i det fine været så er det fint dere har funnet veien og kommet. Jeg reiser jo fra det norske ordet Israel. Vi hadde danske ordet Israel, og i går kveld klokka 10 så var det veldig flott med alle de ungdommene som var til stede. Vi skal da stå på Bibelen, og så skal vi lese i profeten Jeremia. Profeten Jeremia fra kapittel 32 og vers 37. Jeremia, kapittel 32, vers 37. Og der står det slik. Se, legg merke til det, se, og en kommer. Det betyr at det kommer noe viktig. Jeg samler dem fra alle de land som jeg drev dem bort til i min vrede og harme og min store forbitrelse. Og jeg vil føre dem tilbake til dette sted og la dem bo trygt. De skal være mitt folk, og jeg vil være deres Gud. Jeg vil gi dem et hjerte og lære dem en vei til å frykte meg alle dager, så det må gå dem vel, dem og deres barn etter dem. Jeg vil opprette en evig pakt med dem, at jeg ikke vil dra meg tilbake fra dem, men gjør vel mot dem, og frykt for meg vil jeg legge i deres hjerter. Og her er det jo Israels folk, jødene han snakker om, så de ikke skal gå bort fra meg. Jeg vil glede meg over dem, gjør vel mot dem, jeg vil plante dem i dette landet i trofasthet, av hele mitt hjerte og av hele min sjel. For så sier Herren, liksom jeg har latt alle disse store ulykkene komme over dette folket, slik vil jeg også la alt det gode komme over dem, som jeg har lovet dem. Så ber vi Herre om din nåde, om din visdom, om åndsåpenbaring, at du vil få lov til å tale til våre hjerter og gjøre ordet levende. Amen. Vi ser jo i dag at verdenssituasjonen, den er meget spent. Det er en veldig uro i dag når det gjelder tiden og den tid vi i dag står foran. Og da er det slik, når det gjelder dette folket, så er det folket og det landet som er et mektig tegn, ikke bare for hele verden, men også for Guds menighet, som viser hvor vi står henne i endetidsbildet. Når det gjelder åndskampen som først og fremst går på Israel, hvorfor er djevelen interessert i dette landet? Fordi det er dette folket og dette landet som stadfester Bibelen. Åndskampen i dag går også på menigheten. Og hva er menigheten? Det er sannhetens støtte og grunnvoll. Åndskampen går også på hjemmene. Og hvorfor hjemmene? Jo, hjemmene, det er ryggraden i samfunnet. Litt innledningsvis. Når det gjelder jødene, når du snakker om de ortodokse jøder og de sekulære jøder. Hvis du spør en sekulær jøde i dag i Israel, eller du spør en ortodoks jøde, hvordan ser du på Jesus? Hvem er han for deg? Vet du hva de svarer? Jeg tror at Jesus er lik paven i Rom, sier de. Og jeg tror at Jesus er kristen, sier de sekulære og de ortodokse jøder. Men Jesus er ingen kristen,
Han er Kristus. Og det er forskjellen. Han er Kristus. Og da er spørsmålet, hvorfor ser ikke jødene Jesus? Hva er grunnen til at jødene ikke ser Jesus? Det står i profeten Jesaja, kapittel 6. Og hva sier profeten Jesaja? Øynene er klint til, ørene er tunghørt, og hjertet er sløvt. Det er problemet for dette folket. Og når du leser de 4 evangeliene, Matteus, Markus, Lukas spesielt, så sier Jesus akkurat det samme om dette folket. Øynene er klint til, ørene er tunghørt, og hjertet er sløvt. Når Paulus beskriver dette folket, så sier Paulus, der ligger et dekke over øynene på dette folket, når de leser Moses. Og så sier han, det dekket eller det sløret blir ikke tatt bort. Men så stopper han ikke der, han sier, det er bare i Kristus det dekket blir dratt til side. Og det er det som er stort i dag i Israel, det å se alle de jøder som i dag søker frelse og vender seg til Jesus. Det synes jeg personlig er det store. Det bildet du ser her er bildet av Israel i dag. Og når du ser på det bildet, så skal du legge merke til at dette landet er det eneste landet du leser om i Bibelen hvor Gud sier, det er mitt land, sier han. Han sier ikke det om Egypt. Men om Israel sier han, det er mitt land. Folket som bor i dette landet, jødene, sier han, det er mitt folk. Den byen der, Jerusalem, den er nevnt over 800 ganger i det gamle og det nye testamentet. Det er den eneste byen Gud sier, det er min by. Mitt land, mitt folk, min by. Så Gud har knyttet veldige løfter til dette landet og folket. Det var til dette landet han kom. Det var til dette folket han var sendt til. Ikke til vi hedninger. Men for det de forkastet, så kom tilbudet til oss. Men har Gud forkastet jødene? Nei. Og der er Romerbrevet veldig tydelig. Og Romerbrevet er jo det sterkeste læremessige brevet vi har. Og når du leser Romerbrevet, så taler Romerbrevet om frelse og rettferdiggjørelse for oss hedninger. Men når Paulus skriver Romerbrevet, kunne han ikke glemme jødene. Han bruker kapittel 9, 10 og 11 på å beskrive jødenes frelse. Og så sier han i Romerbrevet kapittel 9, når det gjelder jødene, de hadde løftene, de hadde paktene, de hadde gudstjenesten, de hadde fedrene. Fra dette folket er Kristus kommet etter kjødet. Og så går han til kapittel 11. Og hva begynner Romerbrevet kapittel 11 vers 1? Har da Gud forkastet sitt folk? Så sier han, langt derifra. Avskriver det totalt og sier, Gud har ikke forkastet dette folket. Han står bak sine løfter med et ja og med et amen. Her som vi las fra Jeremia, her taler han om hvordan dette folket igjen skal samle seg i landet. Og i dag er det jøder som er kommet tilbake til dette landet fra 140 nasjoner i verden. Det er et under. Og her sier han skal dra de tilbake. Og det interessante med det at Gud har dratt så mange jøder fra så mange nasjoner i verden, det er det at de fleste jøder som kommer tilbake til Israel, de snakker flytende hebraisk, men de kan engelsk, mange snakker flytende spansk, tysk,
Og disse 140 nasjonene som er samlet i dag i Israel, i enhver familie, så kan du oppleve at de snakker mange forskjellige språk. Og da er det slik, vi skal få noen skriftsted du som noterer. I 3. Mosebok, kapittel 25, vers 23. 3. Mosebok, kapittel 25, vers 23. Meg hører landet til, sier Herren. Meg hører landet til. Og når det gjelder 1. Mosebok, kapittel 17, vers 7-8, så sier han har gitt dette landet til Israel til arv og eiendom, til evig tid. 1. Mosebok, kapittel 17, vers 7 og 8. Det som jeg synes er interessant, og jeg skal ta det med, og vi skal slå opp i Amos, det 9. kapittel. Og der i profeten Amos, så møter vi noe meget interessant. For når Ben Gurion, denne lille, kortvokste, polske jøden, den første statsministeren i Israel, når han proklamerte staten Israel, så ble det lest dagen etterpå i alle synagogene, ikke bare i Israel, men over hele verden, så ble det lest ifra Amos, det 9. kapittel, og ifra vers 11 til vers 15. Alle synagogene, ikke bare i Israel, men over hele verden, den 15. mai 1948 ble det lest fra Amos, det 9. kapittel, fra vers 11 til 15. Og hva står der? På den dag vil jeg reise opp igjen Davids falne hytte. Jeg vil mure igjen revnene, reise den opp det som er nedbrutt. Og jeg vil bygge den opp igjen som i gamle dager. Og så må vi på tidens skyld hoppe litt i grann. I vers 13. Se, dager kommer, sier Herren, da den som pløyer skal nå igjen den som høster, og den som tråkker vindruer skal nå igjen den som kaster ut seden. Fjellene skal dryppe av most, og alle haugene skal flyte over. Og så tar vi det siste verset, vers 15. Jeg vil plante dem i deres land, og de skal aldri mer bli rykket opp av sitt land, det som jeg har gitt dem, sier Herren din Gud. Bibelen taler 2 ganger skulle dette folket ut av landet. Og nå er jødene kommet tilbake til dette landet for 3. gang, og de skal aldri mer ut av landet. Rundt Israel er der 57 muslimske og arabiske og muslimske land som har på sin agenda Israel skal bort. Men Israel, jødene kom tilbake til dette landet for å bli. Og da vil jeg understreke for deg, hvorfor er Israel så viktig? Israel er nøkkelen til å forstå Bibelen. Jeg skal si det en gang til. Israel er nøkkelen til å forstå Bibelen. Derfor er denne siden så viktig for oss kristne. Bibelen er skrevet av jøder, den er skrevet til jøder, om jøden Jesus Kristus. Hørte du det? Bibelen er skrevet av jøder, til jøder, om jøden Jesus Kristus. Israel er viktig for oss, fordi at for det første så åpner Israel Bibelen. Jeg har vært, og Unni har vært nesten like mange ganger, nærmere 70 ganger i Israel. Og da blir du kjent. Og når du er i Israel, så ser du geografien, historien, kulturen og høytidene er med å gi deg en veldig kjennskap til Bibelen. Så når du er ved Genesaretsjøen, du leser beretningene som skjedde der,
så er du geografisk på stedet som både Matteus og Markus og Lukas og Johannes beskriver om. Og når jeg har med ungdom ned til Israel, og vi er på Genesaretsjøen, og de leser beretningene, så får de aha-opplevelser. Israels historie, det er budskap fra Gud til oss. Og det er jo derfor det står at alt det som hendte med jødene, det er skrevet som et forbilde til oss som de siste dager er kommet til. Israel er også tegnet på at Jesus skal komme igjen. Og når det gjelder for det fjerde, så er det slik at vi skylder Israel noe. Vi hedninger skylder Israel noe. Hva er det vi skylder Israel? Jo, når du leser Romerbrevet kapittel 15, vers 25, 26 og 27. Romerne 15, vers 25, 26 og 27. Hva står der? Vi har fått del i Israels åndelige goder. Hva er Israels åndelige goder? Det er for det første, det er Bibelen. For det andre, det er profetene. For det tredje, det er Jesus. For det fjerde, det er håpet. For det femte, det er etikken, det er moralen. Og vi kunne ha fortsatt. Når vi har fått del i all den åndelige rikdommen, så sier Paulus når han skriver, da er vi hedninger skyldig og velsigne Israel tilbake med de timelige. Og hvordan kan du velsigne Israel med de timelige? Du kan velsigne Israel med at du ber, taler vel om landet og folket, du kjøper varer fra dette landet, og at du besøker landet. Da er du med å velsigne dette folket og dette landet. Jeg skal vi slå opp i Salme 80. Salme 80, en veldig interessant salme. Og når du leser Salme 80, Salme 80, for å holde oss til dansk, som dere kan veldig godt, så står det vers 9. Et vintre tok du fra Egypt. Og bare den linjen er interessant. For det var i Egypt at dette folket ble et folk. Det var en familie på 70 som dro ned til Egypt, som vi kjenner til. Jakob, eller Israel, som han ble kalt, med sin familie. Josef har kommet ned før. Og da var det i løpet av disse 430 årene jødene var i Egypt, så ble de et folk på nærmere 3 millioner. Så står det, du drev ut hedning og folk og plantet det. Du ryddet grunn for det, det festet rot og fylte landet. Fjell ble skjult av dets skygge. Der ser du hvilken påvirkning dette folket har hatt. Vers 12, det strakte ut sine grener til havet, sine skudd bort mot elven. Og så hopper vi litt til vers 15. Gud, herskarnes Gud, vend tilbake, vend blikket ned fra himmelen og se, ta deg av dette vintreet. Og legg merke til vers 16. Vern om det som din høyre hånd har plantet. Og så kommer det, om den sønn du har utvalgt deg. Hvem er den sønn han taler om her? Det er Jesus Kristus. På hebraisk så sier de Yeshua HaMashiach. Om den sønn du har utvalgt deg. Så Salme 80, meget interessant. Når vi tenker på dette folket, når de ble ført ut fra Egypt, så gikk Herren foran i en skystøtte om dagen og en ildstøtte om natten. Og tenk dette folket, når de kommer ut, så leser du i 2. Mosebok 17. Og jeg skal bare ta, for det er litt interessant, det er en ting der jeg vil du skal få fatt i. 2. Mosebok 17. Der var dette folket kommet igjennom det Røde hav.
og de var trett, de var sliten. Og så er det Amalek som går til angrep på dette folket. Og hva skjer når Amalek går til angrep på dette folket? Da sier Herren til at Moses skulle gå opp på denne fjellhøyden. Men Moses skulle ikke gå opp alene, han skulle ta med seg Aaron og Hur. Og så var det Josva som skulle stride. Og så kjenner du til, Moses sto der med løftede hender. Og så lenge Moses sto med løftede hender, så vant Israel seier. Men du klarer ikke å stå sånn med hender løftet i timevis. Bare prøv en halv time, så skal du se armene synke ned. Men når armene til Moses begynte å synke ned, så mistet Israels folk grepet, og Amalek fikk overtaket. Da er det Aaron og Hur plasserer Moses på en stein, og steinen det er bildet på Kristus. Der plasserer de han, og så tar de hver sine hender til Moses og løfter de opp, og så vant de en mektig, mektig seier. Og så står det noe interessant i vers 12. Aaron og Hur støttet hans hender, en på hver side, så holdt hans hender seg støde helt til solen gikk ned. Vet du hva det står på hebraisk? Det står hans troes hender, står det. Det er første gang du møter uttrykket. Hans troes hender holdt seg støde. Troes hender. Og det var det var. Men så blir det sagt i vers 16. En hånd er utdratt for Herrens trone. Herren skal stride mot Amalek fra slekt til slekt. Og her ser du Amalek-ånden som har vært rådende opp igjennom for å ødelegge dette folket. Når du ser på all den lidelse som dette folket har gått igjennom hele historien. Og da er vi inne på noe som jeg skal ta deg litt med på. Når du ser da på dette landet, så er det jo ganske utrolig. For dette landet, hvis du tar ifra toppen, det er høyfjellsklima, helt her oppe, og fjellklima. Her i Jordandalen er det subtropisk klima. Her nede er det ørkenklima, og her er det kystklima. 4-5 forskjellige klimasoner i dette lille landet. Det er ganske utrolig. Det som gjør situasjonen i dag veldig spesiell, som jeg vil ta deg med for å vise den tiden som vi nå er inne i, som er veldig spesiell på de fleste områder. Og når du da ser på det vi nå er vitne til, så er de store endetidsbegivenhetene, de er knyttet her til Midtøsten. Og der i midten, her i Midtøsten, så ligger det lille landet Israel. I det området her er det Gog-krigen skal foregå. I det området her er det siste store slaget som Antikrist skal stå for, Harmageddon-slaget. Men verdensbildet har aldri vært så urolig som i dag. Og en av grunnene til at verdensbildet er så urolig, det skyldes det landet her, Amerika. Amerika har i dag en ledelse som er meget svak. Og den ledelsen i dag i Amerika, den gjør at det landet der, Kina, gjør akkurat som de vil. Og det som skjer i dag fra Kina, det er det at de har omringet Taiwan med en stor øvelse, med fly og med krigsbåter. Fordi at den taiwanske visepresidenten, han har nå vært en tur innom Amerika, skal videre ned til Guatemala. Og Kina prøver hele tiden og har sagt ifra
at de vil innlemme Taiwan igjen, hvor de hører hjemme. Nå er det slik at Amerika har forpliktet seg til å komme Taiwan til unnsetning. Vi har, når det gjelder Sør-Korea, og vi har Japan, så har de sagt ifra, vi vil støtte Taiwan hvis noe skulle skje. Det som er veldig spesielt i dag, og skaper en veldig usikkerhet, det er det landet der Iran, i forhold til Israel. Amerika, de har nå skrevet under på og gjort det lettere for Iran å være med å anrike uran, noe som Israel har fryktet, og Israel har gått veldig sterkt imot. Og den svake ledelsen i Amerika, den gjør at Iran gjør akkurat som de vil, bryr seg ikke om Amerika. Kina bryr seg ikke om Amerika, og det landet der Russland bryr seg heller ikke om Amerika. Det gjør at situasjonen i forhold til verden og det som rører seg, har aldri vært så rolig når det gjelder verdens bilde. Men jeg vil understreke for deg, når det gjelder krigen fra Russland mot Ukraina, så vær klar over, det er ikke Putin som har agendaen. Det er ikke Amerikas president Biden som har agendaen. Gud råder over alt. Og nå skal jeg si deg noe. Ukraina har vært et land, og jeg har vært i Ukraina, et fantastisk jordbruksland. Det landet Ukraina, det var spisskammeret til hele disse 15 statene som var med i Sovjetunionen. Og når det gjelder Ukraina, så har det vært mye korrupsjon opp igjennom. Men det som har preget Ukraina, veldig stor antisemittisme. Og så får de en president i Ukraina som er jøde. Og ingen hadde tro på han. Men disse halvannet år som krigen har vært, så har han stått rakrygget. Og på grunn av presidenten i Ukraina som har stått rakrygget, så har han vært mer inspirert hele befolkningen og alle de som kjemper for Ukrainas suverenitet. Som sagt, jeg har vært i Ukraina. Og i Ukraina har jeg besøkt, for der har det vært mange messianske menigheter. Mange store, flotte messianske forsamlinger. Denne krigen, disse halvannet år fra Russland mot Ukraina, har gjort at det er tusenvis av jøder fra Russland, tusenvis av jøder fra Ukraina, som har vendt tilbake til Israel. Og vet du hva det er? Det er det du leser om i Jeremia, det 16. kapittel. Der leser du om fiskerne, om jegerne. Fiskerne, det er sionismen, lengselen tilbake til landet. Men jegerne, det er antisemittismen. Og det vi er vitne til i dag, er det at antisemittismen, den er i dag verdensomspennende. Antisemittisme har aldri vært så stor i Amerika som i dag. Over hele verden så går det på det lille landet der for skylda for det meste. Og da vil jeg si til deg en ting. Den situasjonen vi er inne i, at Israel blir syndebukken, og den sterke antisemittismen, den er med å gjøre at dette er med å forberede Gog-krigen. Gog-krigen kan aldri starte før det blir en veldig antisemittisme. Og den ser vi i dag har aldri vært så stor som det vi ser og opplever. Det som er veldig spesielt, og vi har en god venn i Israel, han er offiser i det israelske forsvaret. Han har vært nå 15 ganger inn i Ukraina og hentet ukrainske sårede militærpersonell som de har fått i Israel, og som de er med å behandle. Men så skjedde det noe i Russland for en måned siden. Og vet du hva som skjedde? Russland har nå lagt ned et forbud
for jøder å få reise ut. En av de gamle rabbinerne i Moskva sa, reis han før det blir for sent. Hvis Putin taper krigen, så er det vi jøder som får skylda. Og jødene har fått en veldig vanskelig dag i Russland, og vi ser det strammes til på svært mange områder. For å si litt til dere om den situasjonen som gjelder Israel. Den karen der, Ben Gvir, han er sikkerhetsminister i Israel. Han er ortodoks, og det er jo det som gjør at Netanyahu styrer nå med et flertall på 64, de er 120 i Knesset, og han styrer med hjelp av flere av disse ortodokse, og en del av de er veldig på hugget. Han Gvir, han gikk på tempelområdet den 3. januar. Det var en bevegelse han gikk helt uanmeldt. Så bare bestemte han med godt bevokta og bevæpna vakter, så gikk han på tempelområdet. Hva skjedde? Hele verden fordømte at han gikk på et av de helligste plassene for jødene, som muslimene i dag okkuperer. Og vår utenriksminister fordømte det i sterke ordelag. Hele verden fordømte. Og tenk, Sikkerhetsrådet i FN 2 dager den 5. januar innkalte de til et ekstraordinært møte for å fordømme at han gikk på tempelområdet. Når Russland startet krig mot Ukraina, så brukte Sikkerhetsrådet 14 dager før de kom sammen for å fordømme Russland hva de gjorde. Men når han gikk på tempelområdet, så kom Sikkerhetsrådet sammen 2 dager etterpå for å fordømme. Vet du hva det fortalte meg? For meg var det veldig tydelig. Jerusalem er i dag blitt en tumleskål og en løftestein for nasjonene. Og det står her i Zakaria, hvis du slår opp sammen med meg, så skal vi lese det. Og det er dette som kommer til å komme i fokus mye sterkere nå i tiden som ligger foran. Så vil vi se at Jerusalem, denne byen, den har i dag hele verdens oppmerksomhet. Og så står det i Zakaria, i det 12. kapittel, og så står det i vers 2, og legg merke til hva der står. Se, jeg gjør Jerusalem til en tumleskål for alle folkeslagene rundt omkring. Hvem er det som gjør Jerusalem til en tumleskål? Er det Netanyahu? Nei, det er Gud. Og så sier han noe i vers 3, og det er rett inn i vår situasjon. Det skal skje på den dag at jeg vil gjøre Jerusalem til en løftesten for alle folkene. Altså alle verdens nasjoner er Jerusalem i dag en løftesten for. Og så sier han, alle som løfter på den skal såre seg selv. Ja, alle jordens hedningefolk skal samle seg mot denne byen. Ser vi det? Et mektig endetidstegn som viser hvor nær vi er når det gjelder de profetiske høydepunktene som vi ser utvikle seg. Og dette trenger vi å forstå at denne byen, hvorfor er den så viktig? Den byen er viktig fordi at det har vært jødenes hovedstad i 75 år, sier mange nei. Israel, det er 75 år siden staten ble gjenopprettet. Men Jerusalem har vært jødenes udelelige hovedstad i over 3000 år. Det er viktig å være klar over. Hvem var det som grunnla den byen? Det var David.
Og Davids stad, den ligger her nede. Hvem var det som bygde tempelet? Det var Salomo. Og så kjenner vi til hvordan Serubabels tempel kom, det som Herodes forskjønnet. Og du kjenner til Matteus 24, hvor Jesus sa, da skulle ikke bli stein tilbake på stein, som ikke skulle brytes ned når det gjaldt tempelet. Det skjedde bokstavelig i år 70. Når det gjelder da situasjonen i Israel i dag, hva er det med den? Jo, situasjonen i Israel, det er den at Netanyahu og den regjeringen han styrer gikk til valg på at de vil gjøre noe med Høyesterett. Og hva er det med Høyesterett i Israel? De har all makt. Det er helt uhørt. Det var ikke sånn de første årene. Men fra 1990 så har Høyesterett røvet til seg uinnskrenket makt. Så hvis Knesset, altså det samme som lagtinget her på øyene, hvis lagtinget hadde bestemt noe, eller Knesset bestemmer noe i Israel, hvis ikke Høyesterett er enig, så går det ikke gjennom. Hvis regjeringen i Israel bestemmer noe, og ikke Høyesterett er enig, så får det ikke gjennomslag. Det er en uhørt måte å styre på. Og det går tilbake fra staten ble opprettet i 1948. Da sa David Ben-Gurion, lover, det kan Høyesterett ta seg av. Derfor har de noe de kaller for en basic lov, altså en grunnlov. Men så har Høyesterett utviklet lover med forskjellige tillegg som gjør at de gjør akkurat som de vil. 85% av høyesterettsdommerne, de er sekulære. Og de er venstrevridd. Og du vet, høyesterettsdommerne blir ikke utnevnt av Knesset, men de utnevner seg selv. Og dermed så blir hele situasjonen veldig vanskelig. Så jeg kan gi deg et par eksempler. Der er 2 arabiske partier som sitter i det israelske Knesset. Og det ene arabiske partiet er veldig ekstremt. For det har på sin agenda Israel skal utslettes. Ville dere hatt noe sånt i lagting i Torshavn? At Færøyene skulle opphøre? Så bestemte før jul Netanyahus regjering. Og hva sier Netanyahus regjering? Det partiet vil vi ikke ha her i Knesset. Vi vil ha det bort. De har ingenting her i Knesset å gjøre. Hva sier Høyesterett? Nei, de skal få være. Så har palestinaraberne et hus i Jerusalem, hvor det har vært mye terror. Så sier den israelske regjering, det huset, det skal stenges, det skal ikke være noe aktivitet. Det bestemte regjeringen, og Knesset var med. Så sier Høyesterett, nei, de skal få være. Og Høyesterett i Israel har undergravd så mye av sikkerheten i Israel, og når det gjelder uroen som har vært det siste halvår i Israel, så er den veldig likt til det som skjedde når Trump var president i Amerika. For i Amerika så var det store demonstrasjoner mot Trump. Og Trump, han sto for vern av det ufødte liv. Han sto for sterk støtte til Israel. Det er ingen president som har støttet Israel så mye som Trump. Og så er det mye vi kan si om den mannen. Men det som skjer i dag i Israel, med alle demonstrasjonene, de ønsker å få Netanyahu bort. Han har styrt for lenge. Og det er så mye som har skjedd med den gamle statsministeren, Barak, som ønsker, og han står bak mye av dette. Men når det gjelder Netanyahu, hva er denne mannen? Han oppfordrer folk til å lese Bibelen. Og han kan Gamle testamentet. Hvis du spør Netanyahu, kan du sitere Jesaja, kapittel 49, vers 7?
så kan han sitere hele Jesaja-boken flytende. Og sønnen til Netanyahu, han kan storparten av Gamle testamentet utenat. Og når Netanyahu taler både i Knesset, når han har talt i Kongressen i Amerika, når han har talt i FN, stadig henvender han seg og sier, det står i Bibelen. Og Netanyahu sa i fjor, og han understrekte når han talte i Kongressen her for 3 år siden, Bibelen er grunnlaget for landet vårt. Uten Bibelen så er vi jøder ingenting. Det er Bibelen som gir oss rettighetene, både til landet og til byen Jerusalem. Så Netanyahu, han er utrolig smart. Han er regnet for en av de statslederne i verden som har den største IQ-en. Han har tjent til landet, vært i offiser i militæret. Og det er noe som Netanyahu er meget klar over. Å vise svakhet i et lederskap mot den arabiske verden, da kan du pakke sammen. Det er bare én ting den arabiske og muslimske verden skjønner, det er makt, og det er tydelighet. Dette har Netanyahu tydelig. Og vi så de 2 årene han var borte fra statsministerposten, var mye tragisk som skjedde i dette landet. Så det som gjelder Israel i dag, er det at det er mye demonstrasjoner, for de sier det, hvis vi skal få denne juridiske loven på plass, så vil det ødelegge demokratiet. Det er løgn. Det er da Israel blir et enda mer levende demokrati. For vi har den lovgivende makt. Hvor er den henne her på Færøyene? Den er i lagtinget. Stemmer ikke det? Hvor er den utøvende makt? Det er regjeringen som styrer. Men hvor er den dømmende makt? Den ligger i domstolene. Og i Norge, i 1880, så ble det vedtatt all makt er samlet i denne sal. Og det samme har dere her, det samme er det i Folketinget, i Danmark og så videre, men ikke i Israel. Og når Netanyahu vil forandre på dette, ja, så demonstreres det. Men vær klar over det, der det er 5 jøder, der er det 10 meninger. Er du klar over det? Så vil jeg si litt til deg. Verden trenger Israel. Mye mer enn Israel trenger verden. For noen år siden så var det russiske jøder, altså de kom fra Russland til Israel. De har oppdaget at hvis du får problem, og får et problem med leggbenet som de må ta ut, ved hjelp av blodet ditt, så kan de dyrke fram et nytt leggben. En ny revolusjon. Ved hjelp av noen få dråper blod fra en okse kan de masseprodusere kjøtt i dag i Israel. Ved hjelp av noen få melkedråper fra kua kan Israel i dag masseprodusere melk. Ved hjelp av noen få dråper morsmelk kan Israel i dag masseprodusere morsmelk. Ved hjelp av litt grann honning fra en bie kan de produsere mengder av honning. En ny tid. Det er det siste Israel har funnet ut. Og det absolutt siste som vi fikk greie på når vi var nede nå i vår i Israel, det er det at de har utviklet et nytt system. Og dette systemet er så unikt at det er nesten sånn science fiction. De brukes nå. Ukraina har fått lov til å bruke dette. Når russerne ser på sine skjermer, det russiske militæret ser på sine skjermer, så ser de en gammel traktor som kjører der. Men det er ikke en gammel traktor.
Det er en toppmoderne tanks. Så russerne blir helt forvirret. Det er det siste Israel nå har utviklet. Og da skjønner du, når det gjelder dette som vi nå er inne på, så står vi, og ja, jeg skal hoppe over noe mye, jeg ser klokka går. Vi står nå foran noe av det som gjelder Esekiel 8 og 39. Når vi var nede for 2 år siden i Israel, vi var nede i fjor i Israel, vi var nede nå i april, når Israel feiret 75 år. Og når vi sto der oppe på toppen der på Golan, og jeg spurte hva mener de om situasjonen, så sa de, den er spent, sa de, i forhold til det som rører seg i Israel. Fra Syria, hvor Iran er tungt inne, Russland er tungt inne, og Tyrkia er tungt inne. Når jeg spurte da troende offiserer, altså Messias-troende offiserer i det israelske forsvaret, hva mener dere om situasjonen? Vet du hva de sa? Les Esekiel 38 og 39. Du kjenner til, det var vel i mai, var det ikke det? Eller var det juni? Det er så mye som skjer. Så gikk Tyrkia til valg. Og Erdogan, han tappte første runden. Men vet du hva jeg sa? Den mannen vil bli valgt til president. Og hvordan kunne jeg si det? Jo, Tyrkia er det landet som skal være med, også i forbindelse med Gog-krigen. Og da visste at Erdogan vil være en viktig, viktig brikke. Og når vi går inn på Esekiel 38, så er det jo veldig interessant å legge merke til at den situasjonen som man beskriver med landene, vi skal ikke gå inn på det, for jeg ser tiden er gått, men jeg må si til deg, hva er det som lokker Russland til Israel, som Esekiel 38 og 39 taler om? Og jeg nevnte i går, for du som var på møte, at Israel er det landet som forsyner nå Europa med enorme mengder, og skal forsyne med enorme mengder av gass. Og hør, Putin som sitter i dag i Moskva, han ser ikke med blide øyne på at Europaunionen har fått sin redning i Israel. Er du klar over det? Så det er 2 ting som gjør at Russland kommer til, for i dag heter det Russland krig mot Ukraina. I morgen heter det Russland Gog mot Israel. Det er situasjonen. Og når du ser dette kartet her, så er det et kart over Judea og Samaria. Er du klar over det kartet der er en frukt som er meget negativ for Norges vedkommende? Det er Oslo-avtalen som har delt opp Judea og Samaria i de brikkene som du ser der. Så alt det du ser med gult, alt det du ser med mørkebrunt, det er A- og B-områder. Her innimellom så bor det jøder som skal forholde seg til arabere som har bare på sin agenda at Israel ønsker vi å få bort. Og den spente situasjonen som er for jøder, for kommer de inn i A- og B-områdene, blir de enten stenet, skutt, hengt, eller tatt livet av på andre måter. Så ingen jøder har lov til å komme inn i disse områdene som er skravert. Det er med livet som innsats. Derfor står det store skilt som er røde med hvit skrift. Ingen jøder har adgang til disse områder. Og prøver du, så er det med livet som innsats. Så hverdagen for jødene, den er veldig, veldig spesiell. Så den andre tingen som gjør at Israel er interessant for Russland, det er Dødehavet.
Dette havet som inneholder så mye rikdom. Men en ting understrekes, og jeg talte sist jeg var her når det gjaldt Gog-krigen, så jeg skal ikke komme noe mer inn på det. Jeg skal bare understreke for deg, når det gjelder den tiden som vi nå er inne i, så ser vi tingene går utrolig fort. Og jeg vil si til deg, han sover ikke, og han slumrer ikke. Han som er Israels vokter, han står bak sine løfter, og han skal føre retten igjennom til seier. Og til slutt så vil jeg si til deg, Israel er jeg ikke bekymret for, og nå skal du få noen velsignet flotte vers av meg nå til slutt. Hvis du slår opp i Jeremia, så skal du høre hvor sikkert dette er. Og der sier han i Jeremia kapittel 31 og vers 35. Gud satte solen til å lyse om dagen, og månen og stjernene som lyser om natten. Og så sier jeg i vers 36, hvis disse lover ikke lenger står ved makt for mitt åsyn, da skal også Israels ett opphøre å være mitt folk for mitt åsyn alle dager. Så derfor vil jeg si til deg, når vi har sett sola har skint så flott her i dag på øya, hva forteller det? Gud står bak sine løfter. I kveld, om du skal oppleve å se månen og stjernene, så kan du se, prise Gud. Du står bak dine løfter til dette folket, til dette landet og til byen Jerusalem. Igjen, han sover ikke. Han som er Israels vokter. Vi takker deg, Herre, for du har overblikket. Og vi ber om at du vil hjelpe oss i denne tid til å forstå at du har agendaen, og du skal føre retten fram til seier. Vil du velsigne, Herre, og hjelpe hver eneste en som har lyttet i denne ettermiddagsstund, at vi forstår Bibelen, hvor viktig den er, hvor høyaktuelt den er, og hvordan den er med og viser tiden og hvor vi står henne i endetidsbildet. Så vi kjenner nød, Herre, og vi ber, rør du ved Færøyene. Rør ved denne nasjonen, Herre. Takk for alle de frelste som er på disse øyene. Og vi bare ber at igjen du vil blåse med en vekkende ild og en vekkende ånd inn i de mange hjem. Og det må bli rop om frelse og redning før du kommer igjen. Se til de mange som ber for sine. Hjelp oss, Herre, at vi forstår hva den profetiske klokke varsler. Amen. Før vi sier takk for nå, velkommen i kveld, så kan det være du satt med noen spørsmål. Og hvis du hadde noen spørsmål, så skal vi gi anledning til det. Men hvis alt er klart, så er det helt velsignet bra. Ja. Ja, du er inne på noe veldig viktig. Nå er det jo slik at dette vi nå lytter til, skal være med og inspirere oss til å drive misjon. For det begynte, og Jesus sa, det skal begynne i Jerusalem, og så rundt Jerusalem, Judea, så Samaria, og så like til verdens ende. Og da spør jeg, hva er jordens ende? Det er Jerusalem. Det begynte i Jerusalem, og så har det gått rundt. Og hvor er det de store utfordringene ligger i dag? Det er i Asia. Og vi ser det som skjer i dag i Kina. Det er utrolig spennende.
Jeg nevnte i går med ungdommen. Jeg har vært i Kina, undervist på bibelskole. Og jeg nevnte i går for ungdommen at i Kina er det en bevegelse som heter Tilbake til Jerusalem. Og den bibelskolen jeg underviste på, var det 80 studenter, jenter og gutter. Og dette var unge ledere. Og så spurte jeg, kjenner dere noe til? Og ja, sa de. Alle sammen var med. Vi er over 100 000 brennende kinesere som skal bringe evangeliet gjennom Silkeveien, de vanskelige landene for evangeliet. Vi vet vi kan bli drept, men det er begynt i Jerusalem, og det skal avsluttes i Jerusalem. Så misjonen, når det gjelder det vi har lyttet til i dag, skal bare være med og anspore oss til at enda flere kan sendes ut. Og når vi ba i går, så sa jeg, Herre, driv du blant disse ungdommene, en fantastisk flott ungdomsflokk i går, driv noen av disse ungdommene ut som misjonærer fra Færøyene. Mye mer kunne vi ha sagt om det. Var det flere? Er det sånn at Jesus kan komme når som helst? Det er ingenting som hindrer Jesus fra å komme i dag. For det at mange tenker på det som står i Matteus kapittel 24, vers 14. Dette evangeliet om riket skal bli forkynt over hele jorden til vitnesbyrd for alle folkeslag. Og så er det mange som sier, og så skal Jesus komme igjen. Der står ikke det. Og så skal enden komme. Og det er veldig forskjell på. Så skal enden komme. Og hvilken ende er det han snakker om da? Jo, da snakker han om den avslutningen her. Hva er det i tusenårsriket? Hvem er det som skal være misjonærene i tusenårsriket? Det er jødene, som skal være det store misjonsfolket. I trengselstiden her møter vi 144 000. Hvem er det? Det er frelste jøder som kommer til å være en veldig maktfaktor i tusenårsriket. Det er en parallell, og det er noe av den skaren du leser om i Matteus 25 om de 10 jomfruene. Der møter du 5 av de kloke, i denne gruppen. Men det er en annen bibeltime. Da fikk du litt å tenke på. Da skal vi sette strek, og så skal vi ha et spennende møte 7:30. Takk for dere som kom denne fine ettermiddagen. Og så la oss være med å be for Israel. Men når du ber for jødene, så glemmer du heller ikke araberne. For Gud gjør ikke forskjell på folk. Men når vi løfter fram Israel, så er det fordi han har knyttet spesielt løfter til dette folket. Men Gud er like glad i arabere. Og så vet du hva? Han er veldig glad i Færøyfolk også. Er ikke det bra? Ja, amen. Gud velsigne dere.